Okay, Helena, ta introen. Kom igjen. Helena, ta introen. Ta introen. Helena, kom igjen. Ta introen, Helena. Kom igjen. Kom igjen, Helena. Ta introen. Kom igjen. All the pressure. Kom igjen. Men si hei. Hei. Si hei. Oh my god. All right, velkommen tilbake til Bedbros, folkens. Vi har med oss Mathias og Helena. Helena. Helena, Helena. Men seriøst da, vi må seriøst komme oss midt nå. Kom igjen da. Beise på, gutter. Vinter. Gutter. Nei. Og jente, ja. Ok. Herlig, skal vi se. Dere må bare gi opp, dere to. Ja, jeg har gjort det. Rett og slett. Så jeg kan ta over. Jeg tror kanskje jeg har akkurat oppluks til å... Ja, og så gearer du det opp. Ja, men jeg har ikke noe gel, så da blir det like bedre at jeg gjør det. Nei, ja, men jeg har gear, og du kan gear opp, så hopper vi inn i midten. Altså, jeg har ikke spilt på lenge, så jeg... Er rusten. Skal vi se, jeg har 5 blokser igjen, tror jeg er sammen til midten her. Ja, du klarer å hoppe. Ja. Jeg gjør det. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og go! Go, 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 go! Let's go! Ok, skal vi se, det kjører ut som det er rødt lag som har kommet seg inn i midten. Ganske greit. Inn i midten, ja. Så jeg bare springer rett tilbake, og så gear opp, rett og slett. Det er et par som er livet her, da. Ja, det er det. Det er liksom bare oss mot rød, liksom. Nei, vi var ute. Stakkars han på grønn, da. Skal vi se her nå, jeg bare gear opp med en gang, jeg. Skal vi se her nå, jeg kjøper oss den, og den der. Ah! Oh my god! Oh my god! Hva skjedde? Nå har jeg pil og bo. Åh, tok du noe mot oss? Oh, damn! Skal vi se, jeg kjente til midten her nå. De har bo allerede, så det er litt sånn... Har du? Har du også? Ja. Åh, sweet! Sweet, sweet, sweet! Jeg har et par gul der. Skal vi se, jeg tror jeg mer egentlig bare skal få komme seg til midten her, altså. Ja. Ok, der er du, Bredis. Bredis. Bredis in the house, yo. Ja, jeg har 8 stykker, du kan ta meg. Jeg har 34. Så det er godt for meg også. Da kommer jeg da. Litt sakte, men jeg kommer. Oi, jeg kaster alt, jeg tar det da. Her, se her, snett, ta det. Ta. Ja, men du kan ta litt mer. Det er ikke... Det er masse... Skal vi se, jeg går på toppen av soppen, da. Men nå er det jo bokstavet talt oss mot grunn, da. Men det kan, bli like spennende, det, altså. Det kan bli like spennende, vet du. Det kan bli intensivt. Åh, det er vel masse der hoppene. Se ikke. Skal vi se, da. Skal vi komme på toppen her nå. Åh, parkour. 51 blokk, tror jeg kommer... Tror jeg kommer over. Jeg har 23. Jeg har 23. For her har jeg fortalt litt gårdsagen, Silene, da. Ja, det er veldig spennende. Jeg var hos en venninne. Åh, oh, shit, sær. Ja, det er helt seriøst, altså. Har du venn, da? Nei, jeg har ingenting å si. Nei, jeg bare tuller. Og så hadde ikke henne internett, da. Oi. Så jeg, ja. Det ble intenst. Jeg satt og snakket med Fredrik Brettspillen. Ja, sikkert på internett. Åh, nei, brettspill, ass, det hører ikke hjemme i 2016. Jo. Nei. Jo, kom igjen. Nei. Det er bare du som... Det er sånn erstatning for... Kom igjen, da. Det er en erstatning for internettet. Ja, det er det. Brettspill. Åh, shit. Det er faktisk sant, da. Sånn... Seriously. Det er derfor man har det på hytta, ikke sant? Ja, det er sant. Men det er kos, jeg har ingen annen spørsmål. Det er kos. Det er faktisk ganske kos, da. Og så har jeg fått sosialt, da. Jeg har ikke gitt det, da. Altså, det er ganske kos, da. Ok, skal vi se her nå. Han ene så meg, men jeg tror det er han som ikke har en bue som så meg. Det skjer som en sånn... Ok. Åh, nydelig. Gutta. Åh, jente. Ja, ja. Altså, alle tre var på, da. Men jeg var bare oppe og bare James Bond-aktige greier og bare... Kapow! Nå dreper han alle sammen. Kapow! Hva skal jeg... Åh, drygt! Drygt, drygt! Åh, et liv igjen. Au. Har noen av dem fortsatt... Ja. Eller... Nei? Gå se! Nei! Hold det sånn! Nei! Ja! Hva skjedde? Åh, Jesus! Og så jeg skjøyte den 2 ganger, ikke sant? Og så hadde jeg holdt det til han, så skjøyte han akkurat det han skjøyte meg, og så bare, wow, damn! Ok, nei, men let's go, boys!
Yo boys, go boys. Yo boys, go boys. Det er fra streamen. Jeg vet. Det, 24 timer streamen. Ja, når vi spilte Rocket League. Ikke den da? Hæ? Visste du ikke det? Hva? Den der go boys, go boys gra. Å, den ja. Ja, det lagde de på streamen når vi spilte Rocket League. Aha. Ah. Var du med på det? Hæ? Var du med på å spille Rocket League? Ja. Ja. Da sov jeg lærere, tror jeg. Det var sånn nesten ingen våkne, så. Ja, det var helt magisk å sove. Det var faktisk så magisk, da. Men jeg har ikke nok blocks, bros. Jeg har sånn 18. Ah, jeg kommer. Jeg kommer. Mathias, kan du bare stå der, liksom? Kan du stå akkurat der, stå der. Kaster du det der, der gult? Gul. Oi, ja. Wow. Teamwork. Det er Express. Teamwork. Yes. Express delivery. Her slår hun faktisk ut av selve, oi, det er jo... Jeg kjøper det. Ja, nei, det var bra. Nei. Skal vi se her nå. Ok, jeg kjøper en bue, ja. Gjør det. Og så har jeg en teamchest der, bror. Åh, oh, han sprang rett forbi meg. Nei, Dragonborn. Skal vi se Dragonborn her, da. Oi, rød... Nei. Du pass på da. En føtt, ja, tror jeg. Ja, ja. Du må ikke rush inn med en bue, eller hva? Da mister jeg bua. Nei. Ja. Du ser det som du wrecker oss. Jeg wrecker jeg bare. Dem killstreaks, jo. Pass på. Pass på, blå. Oi, oi, jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Slapp av, slapp av. Redis, men da, da ligger alt under her. Åh, sweet. Blå, blå. Hva med energisen som blir inne? Jeg har kjøpt den med ulykken, sånn. Nei, jeg kjøpte den til toppen. Ja, ok. Var ment for deg oppe. Ok, med sverd igjen. Oh, ok, nå holder vi midten ganske bra, da. Ja, vi gjør det. Det er så bra. Det er herlig. Vet du, jeg bare prøver meg risky devil og bare springer rett og prøver å ta ut grønne. Har liksom ingenting på meg, liksom. Ja, jeg kan prøve å bo han, da. Nei, du, oi. Åh, damn, så det her, Tobis! Damn! Jeg så det ikke! Helt direkte, ass. Damn! Det kaller jeg Skyfall, ass. Ja, det der var skikkelig direkt, ass. Skal vi se om du har det rød der, ja? Nei, om jeg har det? Nei. Nei, men vet du, jeg tror kanskje vi skal prøve å rushe den, Mathias. Åh! Det var seriøst sekunder, Mathias. Det er seriøst, liksom. Ja, at han hadde drept meg, ja. Ja. Ja, men du, skal vi prøve å ta den, eller? Er Helena på basen? Ut? Jeg er her, ja. Hun er rett bak deg nå. Skal vi gjøre noe grønn oppå der, og venter egentlig bare på hoppene, ser du sånn? Åh. Oh. Ja. Der! Der! Oi, shit, ja. Neymar, eller Neymar, eller hva ser den? Åh, svarte, da var han. Oi, han der hacker. Men han skal... Ja. Down. Oi, Morten 137. Det er bad. Det er bad. Det er ikke bra, vet du. Skal vi ta det her da, som vi er badass? Skal vi prøve å ta dem? Men jeg føler heller at jeg går på toppen, så bygger jeg meg over der. Ja, men jeg går bare... til basen, så tar jeg litt bronsje og dekker for senga. Ja. Gjør det. Falt han ned nå? Gjør det. Nei, han falt ned her sånn. Oi, det er det. Herlig. Oi. Hvor skal nå ha det fint opp på andre siden her? Sier det liksom. Bare nevner det. Oi. Åh, så titt. De har laget et sånt teit sånn sikkerhetsgreie ting i tang og tang. Oi, wow. Åh, jeg treffet så mange. Nå har jeg hvertfall senga dekket til. Åh, der rekker den. Åh! Han flyet, hacka seg, så jeg bare rett over meg, han. Bare rett forbi meg. Han bare... Fight me bra, fight me bra, fight me bra, fight me bra. Han gikk ikke, Nei, nei! Morten 187, det er dårlig gjort, altså. Det er dårlig gjort. Kombis! En gang. Nei. Du, kommer det noen opp her nå? Nei, døde begge to? Ja. Nei, kombis. Ja, altså, han har jo forholdsfyllet hele pakka, så det er vanskelig å ta inn her, liksom. Ja, til vårt forsvar. Hvor er han da, hvor? Du bygger ut ingenting, da. Jo, åja, den loada jeg bare ikke. Åh, fy feite, hvordan klarte du å slå meg der? What the shit? Nei, Dragon Boxy, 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 er det noe sånt. Hva var det for noe?
Er det noe nytt shit som gjør at du kan slå folk 1000 kilometer unna? Daskepinne? Nei, ja, men han sto 1000 kilometer unna. Søren, pass deg. Åh, det er tre stykker jo. Morten han hacker jo og bare så meg, bare speeder ikke rett opp og bare pjum, og så var jeg bort. Det var akkurat det som skjedde her også. Oi. Ja, det var det. Vet du, jeg tror vi må gear opp nå, for nå oi, tror jeg... Oi, nå kommer han. Jeg vil bare si at han tar senga vår. Han er her med en gang da. Nei, ja. Han tar den senga vår. Han bare flyer ikke opp da, han bare flyer ikke opp da. Nei. Ja. Jo. Han har ikke sverd da, så det er bare jeg prøver... Ja, men han tar meg jo selv om han ikke ser meg der, ja. Sånn, ja. Oi, nå kommer den til den. Tok du? Han har bare en daskepinne da. Ja, men vi tar den. Han tok jeg. Å, oh, herlig, men vi må passe oss på Morten, ass. For han er her som til å komme tilbake. Skal jeg ta oss og dekke litt til? Vi må bare ta blå først. Yes. Ok, er du klar? Men de har ikke senga siden så bra protekta. Å, nå kommer han, nå kommer han. Oi da. Kommer han tilbake igjen? Ja. Ja, men pass, du må ta han. Han har bare pickaxe, tror jeg, eller sånn. Oi. Ja, herlig. Men han har satt tilbake med en pickaxe. Han slår selv om han har dev, han. Ja. Åh, så nekk, sånn. Nå bygger det seg en over her. Men det er da jeg prøver å gå for noen her. Gjør det. Skal vi se da, tror jeg litt mer mat her også. Nei, du. Hun har bygget seg helt oppe på toppen her. Får du til å skyte. Nei, ok, det fikk ikke. Nesten, sa presten. Hva er det du prøver på? Får du til å ta ham, Mathias? Jeg prøver, men jeg tror han dreper meg en kilometer unna, liksom. Ja. Hva er det? Hun jenta her som har låst seg inn i det der tårnet vårt. Hva er hun? Å fy, det her går ikke. Han er jo syk i huset sitt. Er det bare for meg det legger skikkelig nå? Er det... Nei. Nope. Okay, nå kommer den igjen. Hvor? Igjen? Ja, men det er jo to stykker her, oi. Halla. Ja, men det kommer en til, skjønner du. Jeg hadde ikke nytt til å springe fra han da, det var jo ikke vits da. At jeg bare sånn, jeg kan springe fra han da, men det gikk ikke. Nei, nei, nei. Oi, what the shit. Nei du, jeg tror det her er over. Oi. Det her er over, ass. Ja. Det her er over. Ja. Jeg synes det var et ganske godt forsøk, jeg da. Ja. Men da løper jeg på blå. Jeg synes det var et godt forsøk, jeg. Han har ikke tatt senga enda da. Nei. Jeg bare slår. Ja, springer jeg, ass. Ja. Nei, men ja, her er rød midt da, så... Å fy. Ja. Jeg klarer meg. Ser. Jeg tror det. Ikke jeg. Vent litt da, jeg har ingenting. Han tok ikke senga da, der ja. Der gjorde han det. Jeg har ingenting. Nei, jeg tror jeg er støkket av. Det skjer som grønn base er ganske redd da, for nå er jeg liksom på grønn base. Men også grønn masse øver nede. Men nå trenger jeg hjelp. Ok. Jeg må bare riske, ass. Jeg har ingenting. Hvor er dere enn? Jeg er på blå sin... Åh, her slår... Åh, herregud, jeg slår grønn ut. Å fy feite. Oh my god. Wow. Jeg tror jeg er ferdig. Nå, ta hjelp av ham, hjelp av ham. Nei, det er som han nå, søren, og spring. Nei, her går ikke. Nei, ikke slå meg etterfor. Spring meg hele da, spring. Nei, jeg døde. Nei. Døde du? Ja. Vi får si at det er GG. Vi får si det. Du er i livet, Mathias. Jeg driver og dasker han fyr der. Men jeg, nå har han og Morten-fyren kommet. Du, se nå, vet du, nå, ja. Hvor er dere? Nei. Ja, du mener jeg. Jeg er ute i lobbyen. Jeg driver jo spekter. Ja, det er ikke noe håp for meg heller, ass. Det er ikke det. Oi. Suicide. Nei, men skal vi si det sånn? Ja. Vi gjør det. Vi gjør det. Det var en hard kamp mot dem. Jeg tror det hadde klart oss veldig fint her hvis han, Morten 1-3-7, ikke hadde... Det jeg tror jeg. Ja, det var et veldig, veldig bra team her. Ja, det hadde. Vil du ta outroen, Mathias? Nei, Helena tar. Nei, hallo. Dere kan ikke teste sånne ting. Du må si ha det bra, Helena. Hæ? Du må trene deg opp. Du må si ha det bra. Trene meg opp? Ja, du skal bli stor YouTuber her nå. Jeg tror ikke det er det som er problemet her, dere. Jo. Kom igjen. Jo. Oh my god. Når du filmer i Skyward, så bare så må du si ha det bra, liksom. Ja. Gjør det samme outroen som du gjorde på det der slitende stream-videoen. Nei, dere mobber! kom igjen. Jeg har ikke lyst til å snakke med deg.
Ja, for Fredrik til han da. Ja, ok. Nei, tusen takk for å se videoen. Ta gjerne også klikk på en tommel opp, ta også kommenter, ta også abonner, og snakkes vi i morgen med en ny video. Ha det. Ok, ha det bra.